Erik Biskopstø Klaksvik kører i en Hyundai Ioniq elbilen. Det han ser ut som pura vanlige biler. Man lägger ikke mest av el, for man ser at det stender elektrik og piano, og har fast øsning som hybridversjon. Og det som var alltid avgjent for meg til at han klarer å køyre oss under av avstand, ja. Og hvis nær bilen han klarer å køyre en tur til havner, og en 2 under havn, og så når at det er oppe på en løying. Vi kører mest her i byen, og til det bruker er det utmerket. I løyen cirka 1 for vikene, så det er faktisk nok så passer litt. Det er omegalest for Erik Biskopstø at lua bilen, og at han enn ikke finnes kjær løyestø ved hus. Vi er happy, vi bygger på en løyestø, hun er nere vid FK eller vid Badebryggarna. Og det tar meg for, tror jeg måtte gå om man til løyestøyene. Så det er øyla, det blir ikke så størst inngrep og geranstein på tammadan. Og så har vi alt mer utvärmande løyestøy som vi har i garasjen som man kan løa noen nottene, men det er ikke kommet på køyre enn. Som støvande nu er det en brøyting i gerandestenen å få seg elbil, til du skal legge køyringene av sindet til rattes, heldur Erik Biskopstø. Enn er batterien ikke så gøy at de buljar bilen, at du ikke plutselig hukser om det. Det skal ta et ørende til havner, plus nå er 4, det er konan 8, så kort i daglig til havner. Det har blivit til øyne nekva løyingar, og for folk som køyrer nek, så kan det bli et irritasjonsmoment i gerandestenen. Så du skal du kanskje tøyma det sintra, men jeg tykker om noen år, så vil batteritøknen så gøy at det vil minne måneder mellom el og olje. Ja, se det så bil. Men 4 måneder ved elbilen er S-sønder, heldur Erik Biskopstø. Elbilen er så olja boiler vi lykehalt, ja. Her er ikke smyrdeolja, og her er ikke tensproppar, og her er nesten ikke lykehalt, ja. Og da du skalt inn av versteg om 8 år, ta hittet det bare sin rest bremsen, og bremsen blir også slittna minne enn av vanlig bilen, til at du bremser vid motoren, ja. Og da du kvar underbrekker og bremser, så løy du faktisk på batteri etter, så det er så veldig effektivt. Jeg har sett noen tester og noen frankrager hørt å vise til at det er en av de mest effektive bilen som er av vennen i løtene, og som har råknet om til nek som du har råknet på tingene, så har det å si at han kostar 0,02 € per kilometer. Okej, akkurat nu kører vi da nok så eldre vei, men det er bare vedstøyer, det er ikke motorstøyer. Men grøna samviskan hever eisen stor antydning, og du fylgjer Erik Biskopstø vel vi hvordan en grøn orskan er an etnon ta han sitter bilen av lua. Ja, her sykje jeg hvordan framløsene er løtene til lønn som oljan er 29,2% og vatten er 30%, og vinteren som er grønner er 20,8%. Jeg rønner at hitje etter appene, hvordan er orskeframløsene løtene, og er den grøn, så løy ekle feien, og er den ikke grøn, så er det. Jeg synes det, ja. Det sitter ringer som ikke måneder man løyer, men jeg møtte nett på en som arbeidet seg den dagen ut at det var sol og godt vever, og det var bare tungolja. Da sier han til at selv om man løyer og orskan blir framlagt ved tungolje, at det er stadigvæk minne dolking i forhold til å bruke vanlig bensinbil. Så på den måten alltid man har hatt gåa grønna sammensk.